mitt navn også Fredrik Gopland, og jeg jobber som overlege på øre-nese-hals-avdelingen ved Haukeland sykehus, som ligger i Bergen på Vestlandet i Norge. Og jeg skal snakke om bilateral vestibulopati, og det kanskje et uttrykk som ikke alle vant med eller kjenner til, men i løpet av denne forelesningen så kan jeg love dere at dere kommer til å vite mer om denne sykdommen enn det de fleste leger vet. Så jeg jo også, i tillegg til å være overlege på øre-nese-hals-avdelingen, så jeg leder for noe som heter Nasjonal kompetansetjeneste for vestibulære sykdommer. Så jeg tenkte å fortelle litt om hva det for noe først. Det sånn at vestibulære sykdommer, det jo sykdommer i balanseorganet i det indre øret, og i balansenerven, og i de sentrale forbindelsene som balanseorganet har i hjernen. Og det dreier seg blant annet om sykdommer som krystallsyke, som vi kaller det på norsk. Jeg vet ikke hva det heter på svensk, om dere har noe bedre navn på det. Jeg tror det heter godartet legesyrsel, kanskje, som en vanlig årsak til svimmelhet. Det finnes andre sykdommer som vestibulær snevritt. Og det finnes syndromer som påvirker både helse og balanse. Så dette jo sykdommer. Noen av disse sykdommene veldig vanlige, mens andre ganske sjeldne. Men totalt sett så rammer disse sykdommene en veldig stor gruppe pasienter. Og så har det lenge vært et problem det at selv om det en stor gruppe pasienter, så det veldig få leger som har interessert seg for dette feltet, og som har hatt kompetanse i det. Og i Norge så bestemte vi oss da for å søke om å opprette en nasjonal kompetansetjeneste for denne pasientgruppen. Og det gjorde vi da i 2001. Og i løpet av de 20 årene som vi har virket, så har vi drevet med ganske betydelig aktivitet med undervisning og formidling og kompetansespredning omkring disse sykdommer. Det også mange forskningsprosjekter. Vi jobber med kvalitetsverktøy, som det heter, altså kvalitetsregistre og retningslinjer for behandling av disse sykdommene. Så samarbeider vi også nært med landets mest avanserte laboratorium. Jeg tror ikke det veldig kontroversielt at vi kan kalle oss det, balanselaboratoriet ved øre-nese-hals-avdelingen på Haukeland universitetssykehus. Så selv om en sånn kompetansetjeneste som vi driver ikke skal behandle pasienter, så samarbeider vi jo nært med de som behandler pasienten, og vi behandler også pasienter selv, men ikke som del av denne kompetansetjenesten. Nok om det. Vi har også, for de som interessert i å vite litt mer om dette, en nettside som man kan gå inn på for å finne mye informasjon om vestibulære sykdommer, også om vår tjeneste. Det mye informasjon for helsepersonell, det mye læremateriell, og det også pasientinformasjon som man kan laste ned. Men så til temaet for denne forelesningen, og det jo bilateral vestibulopati, og hva det for noe? Og den beste måten å forklare det på, eller enkleste måten kanskje, å si at det en form for sansetap. Og vi vet jo alle, eller kan tenke oss i alle fall, hvordan det å miste syn eller hørsel, eller å oppleve døvblindhet. Vi har nok en forestilling om det, men når det gjelder tap av likevektssans, så det kanskje noe som folk ikke så lett kan sette seg inn i. Men det det som kalles bilateral vestibulopati, og bilateral betyr at det affiserer begge ører, begge sider, og vestibulopati det altså sykdom i likevektssannsapparatet, altså enten i det indre øret eller i hørsels- eller balansenerven. Dette et bilde som vi har fått laget ganske nylig, en kunstner fra Bergen, som lege, og i tillegg kunstner lager medisinske illustrasjoner. Og det viser jo hvorfor vi ofte snakker om hørsel og likevektssans
i samme åndedrag, fordi begge jo lokalisert til det indre øret. Så i det indre øret så har vi jo, som alle vet, cochlea, eller det som vi kaller på norsk sneglehuset. Og så har vi noe som kalles vestibulum, og det helt fra de gamle anatomene for flere hundre år siden utforsket dette området, så fant de at inni det indre øret så det et hulrom i tinningbenet, og det på en måte en slags forgård eller vestibyle til sneglehuset, eller cochlea. Og man kalte det da forgården eller vestibylen, og derfor så har alle disse sykdommene i balanseorganet, som man da på det tidspunktet ikke visste hva var for noe, men alle disse sykdommene kalles da en felles betegnelse, vestibulære sykdommer. Det har med likevektssansen å gjøre. Det fant man først ut på 1800-tallet, hva disse organene, eller man begynte å finne ut hva de hadde for slags funksjon. Så dette forgården, eller vestibylen i det indre øret, ligger altså innenfor stapes, eller det som kalles stigbøylen på norsk. Her kommer lyden inn, og så går den da gjennom forgården og inn i cochlea. Så litt om årsakene til bilateral vestibulopati, og det litt forskjell på barn og voksne. Voksne pasienter, de kan få bilateral vestibulopati etter en medikamentbivirkning, som kanskje ikke så godt kjent, men det finnes noen typer antibiotika som kalles aminolekosider, og de, blant annet et medikament som heter gentamicin, og de har den bivirkningen at de virker ototoksisk, altså de skader hårcellene i det indre øret. Og for noen så dette noe som man bare opplever hvis man får alt for høye doser, så man veldig nøye når man gir disse medikamentene med doseringen, og man måler også serumkonsentrasjonen når man behandler med disse medisinene. Men så det noen som sannsynligvis en genetisk overfølsomhet for aminolekosider, og som da selv ved behandling med normale doser får en vestibulopati. Og dette pasienter som gjerne behandles for alvorlige infeksjoner, sånn som hjernehinnebetennelse eller sepsis, og som da plutselig merker at de får betydelige balanseproblemer. Så det en kjent årsak til bilateral vestibulopati. Ellers så det ganske vanlig at man ikke vet årsaken, altså man kan måle at det har skjedd en skade, men man vet ikke hva som årsaken, og da kaller man det idiopatisk, når man ikke vet årsaken. Hos barn så det litt andre årsaker som også aktuelle, og blant annet syndromer, som jeg vet at dere jobber spesielt med, blant annet Usher-syndrom, som jeg skal komme litt inn på også. Ellers så har vi en del barn som får meningitt eller hjernehinnebetennelse, og som får en spredning av infeksjonen fra hjernehinnene og til det indre øret. Og da får man det som vi kaller en labyrintitt, altså en betennelse i labyrinten i det indre øret, og det medfører ofte døvhet og tap av vestibulær funksjon. Så de får bilateral vestibulopati, disse barna også, og de blir ofte operert med cochlea-implantat. Så finnes det noen andre sjeldne sykdommer, blant annet utvidet vestibulær akvedukt, som en medfødt tilstand hvor man har problemer med trykkutveksling mellom det indre øret og hjernehinnene, og man kan få skader på det indre øret med hørselstap og tap av vestibulær funksjon. Så det nederst noen tilstander som for så vidt ikke ekstremt uvanlige på en side, men som en sjelden gang man kan være uheldig å få på begge sider. Og da får man en bilateral vestibulopati. Så når det gjelder balanseorganene, så det litt sånn som med øynene og med ørene, at man kan klare seg ganske bra med ett øre. Men hvis man mister funksjonen på begge, så sliter man. Og sånn det også med balanseorganet, at hvis man mister funksjonen i ett balanseorgan, så blir man veldig svimmel, særlig hvis det skjer akutt. Man blir svimmel og kvalm og kaster opp og får balanseproblemer, men
så har hjernen en fantastisk evne til å kompensere for sånne skader, sånn at det som ofte skjer etter en stund at symptomene roer seg ned, og man kan ofte fungere enten helt normalt eller tilnærmet normalt på sikt. Men hvis man mister funksjonen på begge sider, da har man et mye større problem. Så det skal vi diskutere i dag. Så oversikten her over det jeg skal snakke om. Jeg skal snakke litt generelt om det som vi kaller for balansesystemet, eller det posturale systemet, kalles det også av og til. Så skal jeg snakke om det vestibulære systemet og likevektssansen. Og så skal jeg til slutt snakke litt mer om bilateral vestibulopati. Så først balansesystemet, det jo et stort system egentlig, som gjør at vi kan holde oss oppreist og bevege oss på to ben, og det forhindrer at vi faller. Det et viktig system for at vi skal kunne bevege oss. For vi mennesker, vi går jo på to ben, og har en liten kontaktflate med underlaget, og vi må balansere over en veldig liten flate. Det tåles ikke mye svai før vi mister balansen og faller, så vi må hele tiden korrigere balansen vår for å kunne holde oss oppreist. Og balansesystemet egentlig et veldig omfattende system, fordi det omfatter muskel-skjelettapparatet vårt. Det omfatter både det sentrale, eller store deler av det sentrale perifere nervesystemet vårt, i tillegg til 3 forskjellige sanseapparater, som vi skal diskutere litt mer om. Så denne figuren viser veldig skjematisk at når vi skal sette i gang en aktiv bevegelse, så går det et signal fra hjernen til skjelettmusklene, og så går det en kopi av dette signalet tilbake til hjernen, kalles en referenskopi. Og så setter man da i gang en bevegelse, og så det da 3 forskjellige sansesystemer som oppfatter effekten av denne bevegelsen, og som da sender tilbakemelding til hjernen, sånn at man kan korrigere hvis noe går feil. Så dette et omfattende system som omfatter store deler av kroppen, og som kan påvirkes av veldig mange forskjellige sykdommer, i tillegg til aldring. Men samtidig så det ganske robust, fordi det så mange systemer som virker inn, og mange av dem bilaterale. Så kan man ved en ensidig skade for eksempel, så kan man likevel ofte trene opp en god balanse og fungere ganske bra. Det det som kalles substitusjon, at hvis man skader en funksjon, så det en annen som kan overta. Så det det som gjør at dette systemet ganske robust. Så jeg tenkte å snakke om de 3 sansesystemene som inngår i balansesystemet vårt, og da begynner jeg med synet. Og synet det jo egentlig en helt fantastisk sans, fordi vi kan bruke den til så mye. Vi kan orientere oss i rommet, vi kan se på avstand og planlegge bevegelser. Vi ser hindringer i veien når vi går, og det jo til enorm hjelp selvfølgelig. Vi kan oppdage problemer før de oppstår, mens mange av de andre sansene våre, de må være svært raske, fordi man oppdager ikke problemer før man faktisk holder på å miste balansen. Så kan jo også synet hjelpe betydelig ved tap av andre sanser. For eksempel, hvis man mister hørselen, så kan man bruke synet til å lese på leppene, man kan bruke synet til å lese og se tegnspråk, eller til teksttolking, sånn som vi har på dette møtet i dag. Så synet et fantastisk system som kan kompensere for tap av andre funksjoner, men synet vårt veldig ressurskrevende. Vi bruker store deler av hjernen for å fortolke visuell informasjon. Og det gjør at det vanskelig å gjøre andre ting samtidig mens vi konsentrerer oss om å bruke synet. Og synet vårt reagerer også langsomt, så de refleksene våre som involverer synet, de mye langsommere enn mange andre reflekser som har med balansen å gjøre. Så vi skal se litt på de andre sansesystemene, men når det gjelder synet, så selv om det et viktig sanseapparat og har mange mulige funksjoner, så det mulig å være blind og likevel kunne holde balansen ganske bra. Så synet ikke kritisk for balansen vår.
Hvis vi derimot ser på propriosepsjon, som tusenvis, kanskje millioner av følelegemer i hud, sener og ledd i kroppen vår, så det noe som forteller hjernen og kroppen vår hvor kroppen befinner seg. Og det det som gjør at vi blant annet, hvis vi veldig gode til å spille piano, så kan vi spille uten å se på fingrene. Og fordi vi kjenner hvor fingrene befinner seg, og på samme måte så kjenner vi underlaget under føttene våre når vi går, og vi kjenner hvis det en plutselig forandring, hvis vi glir for eksempel, eller tråkker skjevt på en sten, så kjenner vi det øyeblikkelig, og kan reagere veldig raskt. Og dette forhindrer at vi faller. Men systemet reagerer først når problemet der. Det kan ikke vurdere på avstand, sånn som synet, og kan ikke forutse problemer. Så det forutsettes at dette fungerer veldig raskt. Og det gjør det. Det proprioseptiske systemet utløser refleksbuer som bruker lite ressurser. Det ofte bare noen få neuroner, og de lynraske. Men at ofte i løpet av tusendels sekunder så kan man korrigere og forhindre fall ved hjelp av propriosepsjon. Hvis man da får et problem med propriosepsjonen, sånn som for eksempel ved det som vi kaller polynevropati, så kan man få ganske betydelige balanseproblemer. Så skal vi snakke om likevektssansen, som selvfølgelig det som interesserer sånne som meg, som øreleger mest, fordi det sitter i det indre øret mye av denne funksjonen. Og det et veldig spesialisert sansesystem som registrerer hodets stilling og bevegelser raskt og presist. Så med hodet som referanse så vet hjernen hele tiden hvordan hodet og kroppen befinner seg i rommet. Og kan da utløse hensiktsmessige responser. Og det vestibulære systemet bruker også lite ressurser. Det snakk om refleksbuer med bare noen få neuroner, og disse refleksbuene svært raske. Ofte går det bare noen få tusendels sekunder fra en hodebevegelse til vi kan korrigere for den hodebevegelsen, blant annet med øyebevegelsen. Hvis vi mister denne likevektssansen eller den vestibulære funksjonen, så får vi noen helt spesielle og spesifikke utfordringer som vi skal se nærmere på. Så først tenkte jeg å snakke litt om det vestibulære systemet, og vi har jo nå snakket om det posturale systemet og balansesystemet, som det samme, men det vestibulære systemet, det ikke helt det samme som balansesystemet. Det vestibulære systemet har litt andre oppgaver, men noe som overlapper med balansesystemet også. Så det vestibulære systemet en del av balansesystemet som hjelper oss til å orientere oss i rommet. Vi vet hele tiden hva som opp og ned, høyre og venstre og frem og tilbake ved hjelp av balanseorganet. Det kan vi vite også om vi lukker øynene, fordi vi kjenner det. Så det vestibulære systemet en viktig del av balansesystemet og gjør at vi ikke faller. Og så har det en tredje funksjon som man kanskje ikke så oppmerksom på, men det vestibulære systemet veldig viktig for synet vårt. Sånn at hvis vi går og beveger oss, eller løper til og med, så vil jo hodet hoppe opp og ned og bevege seg ganske mye. Og hvis man tenker seg i gamle videokameraer, før man fikk billedstabilisering, hvis man da løp rundt med et videokamera og tok opp en film, så ville den filmen bli veldig ujevn og hakkete. Men øyet vårt har en billedstabiliseringsfunksjon ved hjelp av balanseorganene, og det kalles den vestibulo-okulære refleksen. Og det den som gjør at vi kan se skarpt, selv om hodet vårt beveger seg mye. Så det en fjerde funksjon, og der står det spørsmålstegn, men det vestibulære systemet kanskje også med på å beskytte oss mot forgiftninger. Det skal jeg komme tilbake til. Så det vestibulære systemet har en perifer og en sentral del, og med sentral mener vi egentlig bare det som sitter i hjernen, og perifert det alt annet. Det det som sitter utenfor hjernen. Så den perifere delen inkluderer balanseorganet og balansenerven, merket A og B på figuren, mens den sentrale delen da i hovedsak det som vi kaller vestibulariskjernene i hjernestammen og i lillehjernen.
så det andre forbindelser også i sentralnervesystemet. Og oppgavene til det vestibulære systemet å gi hjernen rask og presis informasjon om hodets stilling og bevegelser, og utløse hensiktsmessige responser. Og vi skal se litt nærmere på hvilke responser det Ofte så dreier det seg om reflekser som raske og automatiske, og som vi ikke bevisste over, fordi vi bruker dem hele tiden, og det ikke nødvendig for oss å tenke over den vestibulære funksjonen når vi går og beveger oss. Mens hvis vi blir syke, får en sykdom i det vestibulære systemet, eller hvis man gjør noe uvanlig som påvirker det vestibulære systemet, da blir man oppmerksom på disse vestibulære responsene. Så dette bildet viser de 4 viktigste vestibulære responsene, og hvis man har problemer med å huske dem, så kan man egentlig bare tenke seg at man på en båt, eller at man i en karusell. For det akkurat de samme responsene man får. Man får det som kalles vertigo, det den bevisste opplevelsen at man roterer eller gynger. Så fordi bevegelsen uvanlig, så merker man den. Mens når man bare går helt vanlig og i hverdagen, så legger man ikke merke til disse bevegelsene på samme måte. Men man registrerer at hodet beveger seg på en uvant måte. Den andre responsen, det at man ofte blir kvalm og kaster opp. Det gjelder ikke alle, men noen veldig følsomme og kaster opp bare de tenker på å være på en båt, mens andre kan være ute i høy sjø og blir ikke kvalme og kaster aldri opp. Så der har vi en ganske betydelig variasjon. Ofte så det noe som vi har fra vi små. Noen barn de kaster mye opp når de kjører bil, mens andre ikke har det problemet. Så det nok delvis genetisk bestemt også. Hvis man da kjører karusell, og så går man av karusellen, så vil man av og til kunne oppleve at man ustø. Eller i hvert fall hvis man prøver å reise seg opp i karusellen, det skal man selvfølgelig ikke gjøre. Men man blir ustø og mister balansen. Man får ofte falltendens til en side. Den fjerde responsen denne vestibulo-okulære refleksen som jeg snakket om, at man får øyebevegelser, og vi kaller de øyebevegelsene for nystagmus. Det noen ufrivillige øyebevegelser. Og det de samme 4 responsene som vi ser ved vestibulære sykdommer. Det vertigo, det kvalme, det ustøhet, og det disse ufrivillige øyebevegelsene. Så bare for å repetere det, det viktig dette her, så jeg tar det enda en gang i litt mer detalj. De vestibulære responsene, det de bevisste responsene, altså den opplevelsen av hodebevegelser og ved sykdom, opplevelsen av vertigo. Det de posturale responsene, at man ved sykdom blir ustø og får tendens til å falle. Det de vegetative responsene, at man blir kvalm og kaster opp. Og det kan være at vi utstyrt med dette fra naturens side, fordi det en gang i fortiden, for tusenvis av år siden, var en fordel for oss å kaste opp hvis vi spiste noe som påvirket det vestibulære systemet. Og så det disse okulomotoriske responsene, og særlig nystagmus, eller et annet symptom som kalles oscillopsi, det vil si at hvis man går, så føler man at synsfeltet hopper, eller at det ustabilt. Det kalles oscillopsi, eller bølgende syn. Så litt bare om anatomien i balanseorganet. Balanseorganet består jo av 3 bueganger, den laterale, den fremre og den bakre, og de buegangene oppfatter hoderotasjon. Og så har vi 2 øresteinsorganer, eller otolittorganer, de kalles også utriculus og sacculus, og de oppfatter hodets posisjon, omtrent som et vater, som registrerer om vi holder hodet vertikalt, eller om det står på skjeve, og oppfatter også lineære bevegelser. Og lineære bevegelser, det for eksempel hvis vi hopper opp og ned, eller hvis vi sitter i en bil som akselererer eller bremser, så vil det være en lineær bevegelse som oppfattes av øresteinsorganene.
Og så det som vi snakket om så vidt, den vestibulo-okulære refleksen, nettopp det at balanseorganet er med å stabilisere synet vårt. Måten det virker på er at hvis vi beveger hodet veldig raskt, altså roterer hodet veldig raskt, sånn som på bildet mot venstre, så aktiveres balanseorganet i det indre øret, buegangene, og vi får en like stor og motsatt rettet bevegelse av øynene. Og den bevegelsen av øynene, det skjer bare noen tusendel sekunder etter hodebevegelsen, så den er nesten momentan. Og den gjør at vi ser skarpt, uansett hvor raskt vi beveger på hodet. For eksempel hvis vi sitter i en bil som kjører på en ujevn vei, og det er mye humper, så vil vi likevel kunne se relativt skarpt. Så tenkte jeg å snakke om bilateral vestibulopati, og det er jo da komplett tap av likevektssansen. Og vi var litt inne på årsakene, at hos voksne så er det, altså dette er jo ikke noen vanlig sykdom på noen måte, men den vanligste årsaken er enten at det er ukjent, idiopatisk, eller at man har fått en bivirkning av disse medikamentene som kalles aminoglykosider. Og så finnes det da hos barn disse syndromene som vi var inne på, og hjernehinnebetennelse, som vi nevnte, at man kan få det som en komplikasjon til hjernehinnebetennelse, at man mister hørselen. Man blir da operert med cochlea-implantat vanligvis, bilateralt, men man får da også ofte tap av vestibulær funksjon. Så er det disse andre litt mer sjeldne tilstandene. Så hva er symptomene ved komplett tap av likevektssans? Og det avhenger litt av hvordan det skjer og alder. Hvis man får dette som voksen, for eksempel at man ligger på sykehus med en alvorlig infeksjon, man får aminoglycosider, og man får denne sjeldne bivirkningen, så vil man da umiddelbart merke at man har betydelige balanseproblemer. Det er vanskelig å gå, det er vanskelig å stå oppreist, og man opplever at synet hopper ved bevegelse. Så vil med trening over tid plagene kunne avta, sånn at man får en noe bedre funksjon, men man vil alltid ha en redusert balanse, og i noen tilfeller ganske betydelig redusert balanse og ustøyt. Det eneste positive med en sånn situasjon er at man ikke lenger blir sjøsyk eller bilsyk. Man har ikke lenger noen vestibulær respons når man beveger på hodet. Hvis man får dette som barn, eller hvis man til og med er født med komplett tap av likevektssansen, så blir situasjonen litt annerledes. Disse barna vil gjerne ha forsinket motorikk, det vil ta lengre tid før de lærer seg å krype og gå og stå, og man vil kunne oppfange at de har redusert balanse. Men hos noen så vil disse tegnene være veldig subtile, og det skyldes at barnet har jo en hjerne som har en enorm plastisitet og evne til å utvikle seg og kompensere. Og så vet de jo heller ikke barna hvordan det er å ha en normal vestibulær funksjon. Nødvendigvis, hvis de er født med redusert vestibulær funksjon, så de vil jo ikke rapportere symptomer på samme måte som voksne, og de vil kanskje ikke heller fortelle om at de opplever at synet hopper ved bevegelse, for det er egentlig noe de har vent seg til. Og heller ikke disse barna blir sjøsyke eller bilsyke. Så kan tidsforløpet variere ved denne tilstanden. Det kan være en tilstand som utvikler seg over lang tid. Hos barn for eksempel, med det som vi kaller utvidet vestibulær akvedukt, så kan forløpet være litt svingende med det som vi kan kalle vestibulære kriser, hvor man i perioder er veldig svimmel og kvalm og kanskje kaster opp, mens i andre perioder så har man relativt god balanse og fungerer bra. Så det kan være en fluktuasjon. Eller det kan være en veldig langsom og jevn utvikling.
Det ser vi jo blant annet hos de som har svulst på balansenerven, at utviklingen så langsom at hjernen klarer å kompensere fortløpende, og da det ikke nødvendigvis at man merker så veldig mye. Men i de fleste tilfeller så vil man nok likevel merke noe ustøhet. Så kan noen av disse pasientene ha samtidig utvikling av hørselstap, men det varierer jo avhengig av diagnosen. Så ved medfødt bilateral vesperopati så vil man nok merke forsinket motorisk utvikling, men ellers ikke nødvendigvis mye symptomer. Og det gjelder jo blant annet de som har hørsel type 1. De kan ha medfødt bilateral vestibulopathi og arefleksi. Det vel typisk for den sykdommen, eller den varianten av hørsel. Så kan man få en akutt bilateral vestibulopathi, og da er vi inne på noen av årsakene til det, hvor man blir akutt ustø og svimmel for dårlig balanse, men hvor man over tid kan trene opp balansefunksjonen, sånn at det blir bedre, men ikke normalt. Så kan man ha dette fluktuerende, progredierende forløpet, og det gjelder jo da noen av disse tilstandene som vi har vært gjennom, hvor man i perioder har mye symptomer, og kanskje det vi kan kalle kriser, hvor man ustø, kvalm, kaster opp, kraftig svimmel, mens man i andre perioder fungerer ganske bra, og der vil det være en tendens til en gradvis stabilisering av symptomene over tid. Så litt om dette med Usher syndrom, som jeg kan ikke mye om den, for det sjelden jeg ser disse pasientene, men sånn som jeg har forstått det, så det den vanligste årsaken til medfødt døvblindhet, hvor man da får retinitis pigmentosa, og så får man varierende grad av skade av det indre øret, hårcellene i det indre øret, og vi har jo da forskjellige varianter som har et litt variabel fenotype og genotype. Det forskjellige gener som ligger til grunn for dette. Så type 1 gir jo ofte medfødt bilateral vestibulopati, hvor man helt fra fødselen har helt fravær av vestibulær funksjon. Og så det type 2, hvor man ifølge litteraturen ikke har noen åpenbar vestibulopati eller balanseproblemer, men så finnes det noen studier hvor man likevel har undersøkt disse med type 2 og funnet ut at man kan, når man ser nøye etter og går nøye inn på symptomer og objektive funn, så kan det likevel være redusert funksjon. Og så det type 3 hvor det et varierende forløp, men senere debut av symptomene. Og i begge disse typene, altså type 2 og 3, så trengs det nok mer kunnskap. Så det vil være veldig viktig, tror jeg, å få en bedre oppfølging av disse pasientene. Så jeg tenkte å snakke litt om hvordan man kan undersøke den vestibulære funksjonen hvis man mistenker bilateral vestibulopati. Kalorisk prøve, den ble første gang beskrevet i 1914, og han som beskrev den, han het Barani, og han fikk Nobelprisen for denne oppdagelsen. Så det en velkjent test som har vært brukt i mange år. Man skyller øregangen med enten varmt eller kaldt vann, og det forårsaker da en væskestrøm i den laterale buegangen i det indre øret, og da tror hjernen at hodet roterer, og man får vertigo og nystagmus. Så kan man måle denne nystagmusen, hastigheten på den, for å beregne om det forskjell på høyre og venstre øre. Og ved bilateral vestibulopati så det ikke noen respons. Det vil si man kan skylle så mye man vil, selv med mye kaldere vann enn det som står her, med det vi kaller isvann, som egentlig bare kaldt vann fra springen, men man får ikke noen kalorisk respons. Eller responsen veldig svak. Dette jo en test som litt ubehagelig, og som vanskelig å gjennomføre på små barn, sånn at i praksis så brukes denne hos ungdom og voksne. For det meste. Men det finnes noen barn som man kan gjøre en sånn test på. Man kan også gjøre det med luft i stedet for vann. Det gir en litt svakere respons, men man kan likevel
da få et inntrykk av den vestibulære funksjonen. Så det en veldig enkel test som jeg bruker mye når jeg har barn inne med vertigoproblematikk. Og man kan gjøre det så enkelt som at man bruker disse brillene som vi ser nedenfor, som egentlig bare noen veldig tykke plussglass, som gjør at alt blir utydelig og tåkete. Og da vil man kunne få fram nystagmus ved hoderotasjon. Så pasienten eller barn sitter da kanskje på fanget til sin mor eller far, og på en rotasjonsstol, og så kan man rotere stolen fra side til side. Man vil da se at øynene roterer motsatt av hodet, og man får nystagmus. Nystagmus slår, altså den raske bevegelsen, raske fasen av nystagmus slår mot den veien man roterer. Det veldig enkelt, og jeg har ikke noen god video av det dessverre, men det veldig enkelt å se, og i løpet av noen sekunder så får man et inntrykk av om det en funksjon i balanseorganet i det indre øret, eller om det ikke det. Så hvis man har en bilateral vestibulopati, så kan det være helt fravær av den nystagmusen der, og det enkelt å teste på barn. En litt bedre og mer spesifikk test, det noe som vi kaller for hodeimpulstest, og den også ofte ganske enkel å gjøre på barn. Og den skyldes jo at den vestibulokulære refleksen, den gjør jo at hvis man roterer hodet raskt til en side, så roterer øynene like raskt, motsatt retning, like mange grader. Det gjør at hvis man ser pasienten inn i øynene og roterer hodet raskt, for eksempel bare en liten bevegelse, men en rask rotasjon til den ene siden, så vil pasienten fortsatt se deg inn i øynene. Man klarer ikke å bevege hodet så fort at øynene følger med hodet. Det sånn som det skal fungere normalt. Hvis man har en bilateral vestibulopati, så vil øynene følge med hodet, og pasienten må da feste blikket på nytt. Og dette kan man se med det blotte øyet, eller man kan måle det ved hjelp av utstyr, sånn som vi ser på bildet nederst. Og barn, de tolererer ofte den testen der ganske godt. Det mange som faktisk synes det ganske gøy, de ler når man gjør det, og man får gjort en god undersøkelse, og får et godt inntrykk av om det en funksjon, eller om det kan være en bilateral vestibulopati. Så det en tredje, eller fjerde metode blir det da, og det det som vi kaller for vestibulære myogene potensialer. Og det et fenomen som blitt oppdaget relativt nylig, kan vi si. Ja, det jo mer enn 20 år siden, men likevel relativt nylig i forhold til disse andre testene. Og det at hvis man stimulerer det indre øret med kraftig lyd eller vibrasjon mot hodeskallen, så stimulerer det otolittorganet eller øresteinsorganet i det indre øret. Ikke bare sneglehuset, så det ikke bare det at man hører lyden, men balanseorganet reagerer på lyden hvis den sterk nok. Og det utløser noen muskelresponser, såkalte EMG-responser, på halsen og i øyemusklene. Og de muskelresponsene kan man måle ved hjelp av elektromyografi, altså man fester elektroder på halsen og rundt øynene, og kan da måle disse responsene. Når man da gjentar disse lydene 100 ganger, så kan man midle dem og få ut et signal som man da kan bruke til å fortelle om otolittorganene fungerer. En sånn undersøkelse krever jo at pasientene sitter helt rolig, så det veldig vanskelig å gjøre på små barn. For de vil jo bevege seg mye uansett hva man gjør. Så i praksis så nok den vanskelig å gjennomføre på barn. Men det finnes barn som rolige, og som man antagelig kan få gjort disse testene på også. Min erfaring at det vanskelig. Så har vi det som kalles posturografi, eller balanseplattform. Og der har vi forskjellige modeller av dette, men dette en plattform som vi bruker hos oss. Og den jo da laget for å måle objektivt balansefunksjonen. Så pasienten står da på en plattform
skal prøve å stå helt rolig uten å bevege seg. Og så kan man da måle hvordan pasienten svaier, samtidig som man kan stimulere balansesystemet på forskjellige måter ved hjelp av synsinntrykk eller bevegelser i plattformen. Og man kan se da hvor godt pasienten klarer å holde balansen på to ben under ulike forhold. Og vi ser da hos de som har bilateral vestibulopati at de pleier ofte å få problemer, særlig når de må lukke øynene, eller når de står på et underlag som beveger seg. Da har de betydelig større problemer enn andre pasienter. Så dette er en test som er mulig å gjøre på større barn, men igjen, de små barna er ofte urolige, og det vil være vanskelig å få gode målinger på dem. Så konklusjonen når det gjelder barn, så er det ikke alle tester som er enkle å utføre, men likevel så er det fullt mulig å detektere bilateral vestibulopati selv på små barn. Så jeg vil si at akkurat den gruppen der, den klarer vi ganske godt å fange opp hvis vi ser godt etter, hvis vi gjør de riktige undersøkelsene. Til slutt så skal jeg si litt om behandling, og behandlingen går mye ut på det som vi kaller for vestibulær rehabilitering. Når det gjelder barn så er det jo ofte ikke rehabilitering, men egentlig habilitering. Men disse prinsippene stammer fra behandling av voksne med vestibulære sykdommer. Så vestibulær rehabilitering har jo 3 hovedprinsipper. Det er noe vi kaller habituering eller tilvenning. Og det går ut på at disse pasientene har symptomer på ubehag, opplever svimmelhet. Ofte så blir de slitne, og noen får angstsymptomer også, og har mye ubehag ved enkelte typer aktiviteter hvor de fremprovoserer symptomene. Og det er litt på samme måte som at hvis man har en lungesykdom, så vil man oppleve dårlig funksjon og dårlig kondisjon når man går eller løper. Hvis man går opp noen trapper, da kjenner man at man har et problem. Og på samme måte med sykdommer i balanseorganet, så kjenner man først at man har et problem når man beveger seg. Man har lite problemer hvis man sitter rolig i en sofa, men når man da skal opp og bevege seg, så merker man problemene. Og poenget med habituering er nettopp det at man skal øve opp en toleranse som gjør at man kan være i mest mulig normal fysisk aktivitet uten å oppleve ubehag. En annen viktig del av rehabiliteringen er koordinasjon av øye- og hodebevegelser, og det går på denne vestibulo-okulare refleksen, at man kan til en viss grad, ikke nødvendigvis 100%, men til en viss grad trene opp, sånn at når man beveger på hodet, at man da får korrektive øyebevegelser. Selv om de ikke nødvendigvis blir helt normale, så kan de ofte bli bedre, og man klarer bedre å stabilisere blikket. Og så er det balansetrening, og det er som ordet sier, rett og slett å trene på å holde balansen i ulike situasjoner. Gå på linje, trene balansen mens man ser i ulike retninger, mens man gjør andre bevegelser samtidig. Og i hvert fall for min egen del så må jeg si at jeg har begrenset erfaring med habilitering av barn. Jeg har stort sett voksne pasienter. Men når det gjelder barn så har de også en hjerne som er ekstremt mye mer plastisk enn voksne, og de kompenserer ofte mye bedre. Og selvfølgelig så gir de ikke så mye uttrykk for symptomene, sånn at man må ofte observere og undersøke mer enn man må på voksne. Men voksne kommer jo til oss med symptomer, mens barna de gjør ikke det. Og de kan virke forbausende normale når man ser det. Selv om de har en utelukket vestibulær funksjon. Så til slutt litt om perspektiver videre, og jeg tenker når det gjelder døvblinde og barn med hørselstap, så tror jeg vi har en jobb å gjøre med å øke oppmerksomheten om likevektssansen, og ikke kun fokusere på syn og hørsel. Og jeg tror det er mulig ved hjelp av relativt enkle midler å få både bedre diagnostikk og bedre behandling av disse problemene. Og det går på at man
oppmerksom på de vestibulære symptomene, og det de som vi har snakket om i dag, de 4 vestibulære responsene, og at man kan oppdage utfall ved hjelp av relativt enkle undersøkelsesmetoder. Så foregår jo mye forskning internasjonalt på barn med disse sykdommene, sånn at vi får jo økt erfaring og kunnskap om det, og hvis vi begynner å bli mer oppmerksom på det, så vil vi også etter hvert skaffe oss mer erfaring og kunne behandle disse barna på en bedre måte. Så finnes det jo i dag noe som vi kaller for vestibulære implantater, og mange steder i verden så opererer man da inn cochlea-implantat samtidig med at man legger inn elektroder i buegangene i balanseorganet som kan stimulere balanseorganet ved hodebevegelser. Så teknologien finnes i dag og brukes, men fortsatt så står det litt igjen før man kan si at dette effektivt for denne pasientgruppen, at det virkelig hjelper på symptomer og balansefunksjon. Men dette fortsatt i sin barndom, denne metodikken, men kanskje i fremtiden vil man kunne utvikle implantater og rehabilitering som gjør at disse barna kan utvikle seg mer normalt balansemessig. Og også behandle voksne pasienter bedre. Så det spørsmål om man skal sentralisere diagnostikk og behandling. I Norge i dag så har vi sentralisert behandling av barn med cochlea-implantat. Så døve barn de får implantater i Oslo på Rikshospitalet. Når det gjelder andre sykdommer så har vi per i dag ingen sentralisering, men vi har altså da et kompetansemiljø og veldig gode muligheter for diagnostikk her hos oss i Bergen. Så vi mottar i praksis pasienter fra hele landet til utredning for enkelte tilstander hos oss. Men som sagt, det ikke en formell sentralisering av funksjonen. Så minner jeg om denne nettsiden vår som man kan besøke hvis man ønsker å lese mer om disse vestibulære sykdommene. Så da jeg klar i ganske god tid, så vi kan ta en spørrerunde. Tack så jättemycket Fredrik för din presentation. Jag sa ju innan att jag inte har hört någon sån här föreläsning förut, och jag var väldigt intresserad av det. Jag har skrivit här flera sidor. Det var väldigt intressant att du gjorde det också på ett sätt som jag tror alla av oss kunde ta till oss. Saga har skrivit här i chatten den sidan som du pratade om, Fredrik, om balanslaboratoriet.no. Så kan ni gå in och kika på. Nu har vi nästan lite mer än 10 minuter till frågor för er deltagare att ställa till Fredrik. Lite på Fredrik, när du, är det mest barn eller vuxna som du träffar, eller träffar du både barn och vuxna? Jag träffar mest vuxna. Så helt klart. Gjennomsnittsalderen hos våre pasienter ligger nok over 50 år for de som undersøkes hos oss. Men vi har noen barn. Så vi samarbeider med barneklinikken hos oss, og vi får også henvist barn fra andre landsdeler till utredning. Och hur fungerar det? Hur vet man att hur vet man att ni faktiskt får att de remitteras till er? Är ni väl kända i hela Norge? För det kan ju vara ett problem med vissa sådana här saker, att man faktiskt inte skickas till den där man ska vara, där det finns mest kunskap. De som behandler pasienter med døvhet kjenner godt til oss. Men det kan være barnenevrologiske miljøer som ikke kjenner til vår tjeneste. Okay. Men mange av disse barna har jo cochlea-implantat. De behandles i Oslo. Og til en viss grad blir de henvist til oss. Men vi får ikke mange av de pasientene til utredning for vestibulær sykdom, fordi vi vet jo at når man setter inn et cochlea-implantat på et sånt barn, så har de ofte en vestibulær patologi, og behandlingen av den jo i hovedsak
balansetrening og rehabilitering. Men akkurat hva slags rehabiliteringsopplegg man har i Oslo på Rikshospitalet for den pasientgruppen känner jag inte så gott till. Nej. Vi har nu fått in jättemånga frågor så nu ska inte jag ställa någon mer. Dels är den första frågan här, tränar man både barn och vuxna med vestibulära svårigheter och vem tränar dem? Voksne trenes av fysioterapeuter, manuellterapeuter og kiropraktorer i Norge i hovedsak. Når det gjelder barn så er det jo naturlig at det er den samme gruppen. Men jeg tror nok at erfaringen er ganske liten, fordi det er så liten gruppe, og dette er ikke sentralisert på noen måte, sånn at hver enkelt behandler har ikke mulighet til å samle erfaring med en stor gruppe pasienter. Så det kan være et argument for å kanskje sentralisere noe av denne behandlingen. Jag tror ju centralisering, det återkommer ofta inom dövblindverksamheter i länderna. Jag ska säga till er deltagare att jag har koll på alla era frågor så jag tar dem i tur och ordning. Men Lena Asklund har en fråga som du vill ställa direkt till Fredrik. Ja, kanske är bra. Ja. Ni hör mig? Vi hör dig bra, Lena. Ja, fint. Tack Fredrik för en väldigt intressant föreläsning tycker jag. Jag jobbar med barn och unga och har gjort ganska många år, snart 30, med förvärvad dövblindhet och framförallt barn och elever med Usher syndrom typ 1 och 2. Och jag vet när jag började arbeta med den målgruppen så sa professor Claes Möller: det är jätteviktigt att ni tränar ben, buk och ryggmuskler hos de här barnen och se till att de får det på sina idrottslektioner i skolan för att kompensera det som saknades. Är det en sån träning som vuxna får även hos er, alltså att träna upp muskulaturen? Man är kanske inte så uppmärksam på det hos vuxna, men akkurat det med bukmuskulatur, men för att stabilisera kroppen och för att kunna hindra fall och kunna komma sig upp hvis man har varit uheldig och fallit, så må man ju träna muskulatur. Så det är nog väldigt viktigt. Och hvis man tänker sig barn som växer upp med reducerad vestibulär funktion, hvis de då blir passiva så att de inte tränar upp den nödvändiga muskulaturen för att hålla sig uppreist och för att kunna gå, så är det klart det vill vara ett stort problem. Så jag tänker att det är säkert väldigt riktigt det du säger. Tack så mycket. Gerd Olsson har en fråga. Du är välkommen att ställa den. Ja, jag undrar lite det här med sinnenas samspel och hur blinda påverkas i sin balans. Och särskilt så, jag har kontakt med en kvinna som har blivit blind för 3-4 år sedan, miste hon synen helt. Och hon har också nu fått problem med, hon ser som strålkastare som står på. Så hon har liksom ett väldigt skarpt ljus som är på hela tiden som stör henne väldigt mycket. Och det har gjort att hon inte ens längre klarar att stå på sina ben. Hon står inte ens upprätt utan stöd. Så jag är bara lite nyfiken vad du kan säga om hur man påverkas. Vet du något om diagnosen till den patienten, om varför hon fick sitt synstapp? Nej, ja. Det är inte Usher. Hon har kombinerat syn och hörsel, men jag tror jag har glömt om det var APD. Ja. Jag kan säga om blindhet, så har vi hos oss väldigt sällan patienter med blindhet som eneste symptom eller eneste sjukdom. Så för mig så tolkar jag det som att blindhet i sig själv ikke vanligvis medfører svimmelhet eller betydelige balanseproblemer. Men det er klart at hvis man kombinerer blindhet med
en sykdom i øret, da det en annen situasjon. Da får man flere sansetap som kan gjøre at man også får en god del balanseproblemer og svimmelhet også. Jag tänker på om det liksom är någonting med att man tappar kontakten med omgivningen så att man inte har referenspunkter på samma sätt. Att det är därför det blir så ostadigt. Ja, så jeg vil tenke at hvis det var et stabilt synstap, så vil jeg tro at man kunne kompensere ved hjelp av å bruke propriosepsjon og vestibular funksjon. Og som sagt, så selv om man kunne tenke seg at det å miste synet ga mye balanseproblemer, så I hvert fall min erfaring at jeg ikke ser disse pasientene så ofte, så jeg tror nok at de stort sett klarer å kompensere ganske godt når det gjelder balansen. Men I en sånn problemstilling hvor du også har et betydelig balanseproblem eller betydelig svimmelhet, så ville jeg nok gjort en utredning for å undersøke funksjonen I det indre øret også. Tack så mycket. Då har vi fått en fråga som I vilka situationer I livet märker man mest att man saknar balanssinnet? Og det når man går og beveger seg, hvis det mørkt, eller hvis det dårlig sikt, eller hvis man løper, eller sitter I en bil som rister, da vil man oppleve at synet bølger og hopper, og det ved bevegelse. Når man sitter I ro, så vil man ikke nødvendigvis ha noen symptomer I det hele tatt. Nej. Tack. Då det en fråga från Rolf som arbetar på Eikholt, som en organisation I Norge som träffar brukare med kombinerad syn- och hörselnedsättning och anordnar kurser. Och då skriver han att någon av våra brukare har helt klart balanseproblemer. Ni får ursäkta min forska här. Bör vi sätta in tilltak när de kommer till oss på kurs? Detta ofta personer med Usher typ 1 och 2. Ja, jeg har ikke mye erfaring med Usher-pasienter I det hele tatt, men jeg vil tenke at balanserehabilitering en viktig del av behandlingen for denne pasientgruppen. Jeg vet ikke om jeg forstod spørsmålet riktig, om det var svar på det. Det jag vet på Eikholt så kan man göra undersökningar både vad det gäller syn och hörsel. Kanske det Rolf att du tänker om man då ska också ha mer fokus på balanssystemet för att också kunna se hur det fungerar och inte enbart titta på syn och hörsel. Vi ska se här om man har skrivit, ja, riktigt skriver. Så det jeg ville foreslå da, det var kanskje å utvikle, I hvert fall som en start, utvikle et spørreskjema eller en sjekkliste hvor man spør pasienten om balanseproblemer og svimmelhet. Og der finnes det standardiserte skjemaer man kan bruke, eller man kan utvikle sitt eget. Da får man kartlagt I hvilken grad pasienten har problemer, og man kan også gjøre funksjonsundersøkelser for å vurdere balansen. Og våre fysioterapeuter har jo metoder for å gjøre det, uten at man trenger noe avansert utstyr. Eller så kan man ved hjelp av ganske enkle midler undersøke om den vestibulære funksjonen redusert. Så det går det an å få veiledning I hvordan man skal gjøre det. Og man kan også henvise, altså Usher ikke så vanlig at vi bekymret for at vi skal bli rent ned av disse pasientene, så om man ønsker å henvise I et tilfelle hvor pasienten har problemer, så synes jeg det aktuelt. Det som du säger med vägledning, det någonting som man hittar på den hemsidan eller nätsidan som du hänvisade till? Ja, det står litt der om vestibulær rehabilitering, det finnes pasientinformasjon, og det finnes informasjon for helsepersonell om bilateral vestibulopati. Så noe informasjon finnes der, ja. Med det sagt
så får jag tacka dig, för ni andra får lov att stanna kvar, men Fredrik, du får lov att gå vidare, och tack så jättemycket för att du tog dig tid att dela med dig av din kunskap och erfarenhet. Takk for invitasjonen.